I dette kapitlet her så skal jeg vise deg hvordan vi legger til video eller multimedia inn i PowerPoint. Og det første jeg skal vise deg, det er hvordan vi legger inn en video. Og da må vi gå til Sett inn, og så må vi gå bort til Video. Men før vi gjør noe som helst, skal jeg bare slette denne her. Vekk med den, og vekk med boksen. Opp til båndet, Sett inn, Video. Og da får vi muligheten til å sette inn video på internett, eller fra internett, eller en video fra min PC. Og jeg skal sette inn en video fra min PC, så jeg trykker på den. Så går jeg til utdannet, velger denne videoen her, og trykker Sett inn. Ok, og nå er videoen ganske stor, så jeg gjør den litt mindre. Ok, og så plasserer jeg den, skal vi se, sånn som dette her. Og la oss se hvordan dette blir. Og da forandrer vi visningen fra normal til lesevisning. Og det ser sånn som dette ut, og når jeg går opp her, så får jeg muligheten til å trykke play, og da skjer dette. Og det er faktisk et kurs som vi har laget, der vi viser hvordan du lager en nettbutikk, men det er en helt annen greie. Ok, så da har vi lagt inn denne videoen her, og hvis vi er fornøyde med det, supert. Hvis ikke, så kan vi ta og fjerne den. Ok, og da trykker jeg fjerne, og så skal vi opp til bånden igjen, trykker Sett inn, trykker Video, og nå skal vi hente video fra internett. Og i PowerPoint 2013 så kan du koble deg til Facebook, du kan koble deg til SkyDrive, men dessverre, det er ingen YouTube-muligheter. Og den eneste måten å publisere en YouTube-video inn i din PowerPoint, en litt sånn vanskelig måte, og de fleste vil nok egentlig ikke orke å bruke den vanskelige måten, så det beste du gjør da, det er å lage en hyperlink, en hyperkobling sånn som dette her, der du peker PowerPointen til en video på YouTube. Det er den beste måten. Men hvis du har videoer publisert på din Facebook-konto som du har lyst til å hente ut, eller videoer plassert på SkyDrive som du har lyst til å hente ut, så er det veldig enkelt. Og det var alt om hvordan vi setter inn video i PowerPoint. Da kan vi fortsette i neste video. Da skal vi se på hvordan vi setter inn lyd. Vi ses der!